Indre Bane presenteras av Sparebanken Møre. Og B. Rongve, din klubbspesialist i Smibakken 3 i Breivika. Og Langvas, din medspiller på blikk, tak og fasade. Vi i Indre Bane har tatt plass på Color Line og har fått besøk av Nikolai Hopland. Nikolai, en eventyrlig start på Ålesunds karriere. Du er nødt til å fortelle litt om deg selv. Ja, begynte jo i rollen, og så har jeg gått gradene ganske fort opp gjennom akademiet her, og så nå er jeg på A-laget. Stemmer du det at du ikke spilte en eneste 3-divisjonskamp før du entret Color Line og spilte debuten i Obos-ligaen? Ja, det stemmer. Det var jo midt i koronaen da vi egentlig skulle spille 3-divisjon med junior, så da skippet jeg det årene, kan man si, og så rett opp her. Ja, for hva tid du kom til Ålesund? Jeg kom til Ålesund når jeg var 14 år, tror jeg det var. Nei, 15 år. 15. Og så spilte jeg på gutte 16 lag der, og så fikk jeg trene litt med juniorlaget. Ja, og hvor gammel er du i dag? Nå er jeg 16. 16 år, jeg er ikke fylt 17. Fyller du 17 i år? Jeg fyller 17 i sommer. Ja. Hva er rollen betydt for deg? Nei, det har betydd veldig mye. Jeg fikk, når jeg spilte på rollen, så gjorde jeg sånn at jeg fikk lov til å trene med AFK, selv om jeg spilte der. Spilte jeg kamper med dem og fikk trene med AFK imellom. Ja, har det vært en drøm det å få spille ut på her? Ja, det er noe jeg har drømt om veldig lenge, siden jeg var veldig ung. Så jeg kom til å sette på kamper og alltid hatt lyst til å spille her selv. Så når jeg fikk debuten så var det veldig gøy. Ja, du startet 4 av 5 kamper. Ja, det har gått veldig fort. Så, men, det må være helt utrolig. Ja, veldig glad for at jeg har fått denne muligheten, selvfølgelig. Og førre uke så var du på landslagssamling. Var det første landslagssamling av det? Ja, jeg har vært med på noen sånne talentleirer, men første gang med landslaget. Hva referanser fikk du der? Nei, det synes jeg hadde en god samling. Det var god offensivt og solid defensivt, og så er det selvfølgelig litt å jobbe med, men ja. Hva mener du forskjellen dine er som fotballspiller? Nei, god er offensiv spiller da, med å kunne spille gjennom ledd og ja, så må jeg har jeg fortsatt å jobbe med defensiv boks, og har tatt gode steg der, men fortsatt en del å gå på. Det skulle bare mangle, Nikolai. Hva tilbakemeldinger har du fått fra hovedtreneren og assistenttreneren i Ålesund? Nei, det er at det er samme som jeg sagt egentlig, som jeg fikk av som han landslagstrener på gutte 17, men ja, det må bli litt mer solid defensivt, så blir det bra. Hva sier alle kompisene dine nå da, når du står midt i det, både med landslag og klubbfotball på et såpass høyt nivå? Nei, jeg tror de er... Er de misunnelig for deg? Nei, jeg tror de støtter meg bra, så det er bra. Ja, er det noen som kjenner deg igjen i byen her nå da? Ja, jeg har møtt på folk som hilser på meg og sier de har sett meg aviser og sånn, så det er litt nytt, men det blir vant til det. Ja, blir du stoppet på butikken? Og ja, det har skjedd det, men mest over melding også, at det får meldinger som ikke vet hva folk er, som synes det har spilt bra og sånt. Det må være utrolig inspirerende. Ja, absolutt. Har du noe råd til unge gutter rundt om her på Sunnmøre, som vel gjerne ved der du er nå? Ja, altså det handler om å ha det gøyt med fotball, for hvis du ikke har det gøyt, så tror jeg det mister mye av liksom å orke å jobbe gjennom det. For det er hardt, men det er jo verdt det, sånn som nå. Ja, greier du å ha, du har fortsatt glede når du går på trening her, og det blir ikke for alvorlig da? Nei, jeg koser meg hver dag jeg kommer på stadion, så det... Du gjør det, ja. Det er ikke noe problem, og du blir ikke knytt eller noe sånt? Nei. Så forventningspress? Altså, det er selvfølgelig forventninger du må holde opp til, men det handler jo fortsatt om å liksom ha det gøyt og... Ja. Ålesund har jo fått en sånn passestart på sesongen, for det er jo på en måte regnet som en av opprykkskandidatene. Hva føler du som mangler nå i Ålesunds laget? Jeg føler ikke det er så mye som mangler. Jeg føler vi må bare finne flyten, så kommer jeg ut til å få poeng. Absolutt.
finne den gode rytmen og de gode relasjonene I laget. Ja, for det veldig mange gode spillere som så jeg tror vi skal klare å kjempe om opprykket, absolutt. Har dere fått sett noe på Sogndal? Ja, vi gikk gjennom det I dag på før treningen. Hva kamp som venter Ålesund I Sogndal, tror du? Nei, jeg tror det blir en tøff kamp. De har jo mange gode duellspillere, så vi må trykke til skikkelig I duellene, så må vi spille vårt spill selvfølgelig. Så det blir en fysisk kamp? Ja, jeg tror Sogndal kommer til å trykke til, og vi har nødt til å matche det. Ja. Når dere skal til Sogndal, går dere for 3 poeng, eller dere fornøyde med 1 poeng? Jeg synes vi alltid bør gå for 3 poeng, I hvert fall når vi skal kjempe om opprykk, så må det være målet, synes jeg. Ja, og det jo en utfordrer dere kan møte her. Ja, det et godt lag vi møter, absolutt, men jeg tror det skal være mulig å ta 3 poeng der. Har du sett deg noen mål for fremtiden, Nikolai? Ja, så jeg har lyst til å spille I utlandet I Premier League, det drømmen. Det den store drømmen? Ja, absolutt. Ja, så du går for, det United da, eller det? Ja, det Leeds. Det Leeds, ja. Ja, eller da blir mange Leeds-supporter her på Sudmøre fornøyd når det hører. Nikolai, lykke til med kampen på Fosshaugane. Tusen takk. Vi gleder oss til å følge med deg videre. Ja, det bra. Bra det. Lykke til nå.